Har nå sagt ja, takk. Tilhører biblioteket. Kom og hjelp meg, så leverer vi den tilbake. Hvis jeg skal se skikkelig ut i kveld, så må jeg få gjort noe med jakka. Den er så krøllete. Trenger et skikkelig press. Hva med min jakke, Werner? Jakka di vil jeg ikke sette på et fugleskremsel. Ta nå, få den pressa. Hvor skal jeg finne en jakkepresse på denne perrongen, tror du? Hei, se på den svære boka. Hvis jeg legger jakka til Werner inn i den, får den sikkert fin press. Tobben, hvor er jakka mi? Jeg la den inn i boka. Bok? Hva for en bok? Den der vel. Tobben, din elendige fjumpenisse. Kom tilbake! Du har jakka mi! Hva er det Werner pønsker på nå, tro? Han har ikke jakke på seg. Hva skal jeg gjøre uten jakke? Du får gå i undertrøya, Werner. Lurer på hvor de skulle hen. Jeg kan si deg hvor de skulle hen. Til biblioteket med boka for å levere den. Takk skal du ha, rapperen. Kanskje du kan lage en regle til Tobben. Noe som rimer på dust. Ja. Ja, det var dagens gode gjerning. Den boka var sannelig tjukk. Apropos tjukk, der er Tobben og Werner. Hvor er boka? Boka? Boka med den gule jakka mi. Den hadde rødt omslag. Nei, jeg sa jakka, ikke boka. Dette er forferdelig. Forresten, Werner, hvor er jakka di? Det er jo det jeg forsøker å si. Jakka er inne i den boka. Ville det ikke ha vært lurer å ha den i klesskapet? dette er rene marerittet. Tobben, det er best du får tak i en bok om selvforsvar. Hvorfor det? Du, vi trenger det. Au. Vel, boka er nok satt tilbake i hylla si, men jeg vet ikke hvor. Kom sammen, vi begynner med å lete i den andre enden. Se på alle de bøkene, Werner. Se om det er en som heter Tobbens liste over gode ideer. Skulle være lett å finne. Det er den tynneste boka i hele biblioteket. Men du kan jo begynne i den øverste hylla og se etter jakka mi. Jeg har høydeskrekke. Se der, Ern, borte til høyre. Jeg blir svimmel. Ikke gi opp nå, jeg kan se ermet på jakka mi. Se der, Tobben. Jeg ser tre jakkeermer, ja. Så grip et av dem da, og kom deg ned hit. Hvem er det som skriker sånn? Se der, en flyvende jakke. Best vi hjelper dem. Ta jakka, jeg fikk en idé. Kjempesmart, et brandseil. Bare hopp, gutter. Vi skal ta imot. Armen ble revet av. Pytt, det er ingen arm i det. Jeg kunne ha lyst til å lappe til deg, Betsy. Lappe? Der sa jeg det. Tobben, du kan lappe sammen når vi kommer hjem. Vel, jakka har blitt ganske bra fiksa nå. Men det skyldes ikke Tobbens gode ideer. Jeg synes nettopp det var en fiks idé. Vent litt, Werner. Det er en flekk på jakka. Hæ? En flekk? Hvor? Det er ordentlig. Det er bare et bokmerke. Kom, vi går, Tobben. Jeg vil ikke bli utledd i mitt eget hjem. Hvor pleier du å gå for å bli utledd av, Werner? Så langt bort som mulig.